Dette sannsynlighetsregning, folkens, så boka bruker noen ord som jeg skal lære dere, sånn at dere blir kjent med de. Jeg er ikke tilhenger av, altså veldig tilhenger av de ordene selv, men noen ord må vi ha for dem. Derfor så må dere prøve å notere de ordene ned, sånn at dere husker litt senere. Og fordi at det er ganske logisk det dere nå skal lære, så vi kommer til å forstå det alle sammen, men av og til å bruke ord på det som både boka bruker og oppgavene, for dere har terminpro som bruker også. Og det første, det vi skal ha nå, det heter sum av sannsynligheter. Sum av sannsynligheter. Og det er sånn, folkens, at boka, de velger av å skrive sånn, og så skriver de kanskje sånn, og sånn, og sånn. Og helst så vil jeg ikke bruke det der, men det kan dere risikere å møte på. Dette er nemlig sum av sannsynligheter. Den P-en, den står for sannsynlighet, for på engelsk, som heter sannsynlighet. Nei, hva er det på P-en? Heresy. Nei. Du vet det. Presence? Nei. Kan du si en annen stav? Nei, P-O. Possibility? Ja, riktig. Possibility. Så det er sannsynlighet på engelsk, possibility. Sannsynligheten for enten, og det, vi sier det sånn på norsk, så sier vi enten A eller B, eller at A er union med B. Og de ordene får dere bare skrive ned. Men i praksis og på norsk, så betyr det at vi skal ha enten-eller. Og eksempel, jeg kaller altså dette for enten-eller. Enten-eller. Og nå kommer eksempelet. Jeg kortstokken igjen. Hvis jeg skal ha enten en kløver eller en spar, så kan jeg bare legge sammen, altså hva er sannsynligheten for at jeg får enten en kløver eller en spar? Noen har det i ordet allerede, så de har jeg ikke for lenge siden. Hva er sannsynligheten for at jeg trekker enten en kløver eller en spar? Ja. Ja, hva er det? 16. 4 av 52. Nei. Hæ? Mm. Nei, kan det? 26-52 er riktig. Og det er jo fordi at vi legger sammen de sannsynlighetene. Altså hvis A nå står for den ja, vi kan kalle det spar, hvis jeg bare trekker ut den, men må se hvordan dere gjør det. Sannsynligheten for å få spar er 13-52 deler. Sannsynligheten for å få kløver, nå husker jeg ikke hva jeg sa engang, men dere skjønner poenget, ikke sant? Og jeg skal ha enten eller. Da er det samme som at jeg kan ta 13-52 deler pluss 13-52 deler. Og det er, som Sondre har sagt, 26-52 deler. Eller selvfølgelig halvparten. Så sier jeg selvfølgelig halvparten. For det er jo det. Det er en fjerdedel pluss en fjerdedel. Og det er to fjerdedeler eller en halv. Den faller riktig her. Og det som er viktig å huske når dere skal lese oppgaven nå, når det er en sånn sum av sannsynligheter, så er det viktig å huske at eller det betyr pluss. Hvis det står i en oppgave, for dette var ganske enkelt å forstå, tror jeg. Du skal hente en kløver eller spar, det er ikke noe problem. Da har du plutselig halvpart 50-50, liksom. 50% sjanse for at du får det. Det er lett å forstå. Senere kan det bli vanskeligere, muligens. Så hvis dere klarer å huske at hvis det står eller i teksten, så skal du legge sammen sannsynlighetene. Hvis det står du skal ha enten den eller den, så skal du legge de sammen. Ok, det var et annet eksempel her, skal vi se.
Ja, det var et eksempel med log for å gjøre det litt vanskeligere. Skal vi se. Hvordan blir det da hvis du står i et lotteri, og så har de eksempelet stått på side 251. Lotteri, det er en... Sannsynligheten for å vinne en kransekake er 1-25. Kransekake, den ser sånn ut. Ta det, flekker. Sånn ser en kransekake ut. Får ikke den fin? Sannsynligheten for å slå kloa i den kransekaken, det er 1-25. Eller 1-25. Jeg har gitt lærmer ut. Og sannsynligheten for å vinne en bløtkake. Den ser sånn ut, hvis dere ikke visste det. Den er 1-100. Og så spør de, nå ble det plutselig vanskelig. For nå sier jeg, hva er sannsynligheten for at du vinner enten kransekaka eller bløtkaka? Kransekaka. Nei, hva er sannsynligheten for? Du vil helst ha kransekaka? Ja, men jeg liker ikke bløtkake, så jeg vil bare ta kransekaka. Men sannsynligheten for å vinne enten kransekaka eller bløtkaka. Og nå spurte jeg eller. Og da skal du legge sammen, alltid når det står eller teksten. Sannsynligheten, ja. Ok, og det er ikke så lett, fordi det står plutselig 1,25 del, pluss 100 del. Ja. Jo, du, men kanskje du er inne på noe? Må man ikke få samme ting jo. På bunnen, så det er jo. To, og så må vi få finne fellestall. Hvorfor finne, helt enig med deg, vi trenger å bruke fagbegreper og finne samme ting på bunnen. Ja, sant. Helt enig, ja. Altså, det gjelder å finne felles nevner, ikke sant? Da kan vi gange den med 4. Eller? Ja. Og da kan vi gange den med 4 også, for jeg har ikke lov å bare gange et sted med 4. Da står det nemlig 4 hundredeler. Og da blir det 5 hundredeler. Og ja. Nå begynner jeg å skrive om det her. Sånn. Så var det 1 hundredel, og da er det altså 5 hundredeler. Og det er, skal ikke ta med noe, for det kan godt røpe, skal røpe litt på noen sånne oppgaver. Og her skulle vi altså legge sammen de sannsynlighetene. Vi gjør det, da må vi gjerne finne fellesnevner, sånn som her. Og så får vi en sannsynlighet her. Kan den forkortes? Ja, nei. Kan de ikke? Jo, den... Ja, begge nok. De må forkorte begge da, hvis vi skal få... Ja, men hva skal du telle liksom? Ja, 5. Hvis vi prøver å dele på 5 da, går det an å dele 100 på 5? Ja. Ja, det gjør det. Hva blir det da? Det blir dobbelt så mye som hvis du deler på 10. Det blir 20. Hvis du deler på 10, så blir det jo 10. Men det blir jo, vi deler bare på halvparten, da blir det dobbelt så mye. Den var litt rett. Den skjønner ikke. Samme det. En tjuendel da. En tjuendel sjanse faktisk for å vinne enten eller. Det er ikke så viktig bare jeg får noe, enten bare jeg får en kake. Hvis du ikke får 20 godt da? Ja, så øker jo vinnersjansen selvfølgelig. For da, det du gjør da, men det skal vi ta senere altså. Det er at du, hvis du da kjøper 20, og du har kjøpt 19 og ikke vunnet noen ting, så har du allikevel økt muligheten, ikke sant? For det er mange lån som er ute av systemet. Så det øker vinnersjansene hvis det... Sånn som det er med 7 gevinster igjen på 50 lån, er ganske høy vinnersjanse faktisk. Da er det fordi at mange har tatt lån allerede. De har tatt 50 lån, og så var det ingen som vant. Da er det fortsatt 7 ganger. Hvis det la oss si det var 100 lån i starten, og så har ingen tatt 50 lån, og så kommer vi der, og så har vi økt sjansen med det. Vi skal ta det senere. Hvordan det blir. For det, man kan bare kjapt vise, ikke sant, hvis det er... Hvis det er 100 lodd i et lotteri, og så er det, la oss si 5 gevinster da. Hva kom igjen? 5 gevinster. Så begynner man å ta et lodd. Sannsynligheten nå for å vinne er... Det vet jeg jo. Det er
500 der, ikke sant? 500. 500. Hvis det tas ett lån her, så blir det 99, 98, 97, 96, 95, 94, og så videre, og så videre. Og dermed så øker vinnersjansen, ikke sant? Så det må man alltid ha med. Hvis ikke man vinner da, selvfølgelig, så kan det hende, ja, 96, 90, det skjønner poenget, ikke sant? Og da øker vinnersjansen etter hvert sånn. Vi skal se på det. Det neste ordet vi skal se etter, jeg skal ikke vise det nå, men det er og. Hvis du skal ha både og. Ja, OG. Hvis du skal ha både, du skal trekke to kort, og så skal du ha både og, da skal du gange sannsynligheten med hverandre. Det skal vi ta neste gang. Vi tar en oppgave nå, og så videre der.